Synes ikke. Han er jo mye lavere enn meg, for eksempel. Ylvis-brødrene er sammen nominert til Gullruten med I kveld med Ylvis live for beste underholdningsprogram. Men Bård Ylvisåker er alene nominert til beste mannlige programleder og publikumsprisen. Hva kulest? Det jo kulest med beste mannlige programleder på en måte, fordi at det jo uten Vegard, så det jo litt... Nå kan jeg begynne å bygge en egen karriere, sant, og sånt. Han har jo liksom pilotutdanningene å falle tilbake på, jeg har jo ingenting. Så det jo litt viktig for meg nå når jeg begynner å komme litt opp I årene, at jeg bygger min egen karriere. Men er det rart at du nominert, og ikke han? Nei, synes ikke. Han jo mye lavere enn meg, for eksempel, og det ganske avgjørende. Og så sitter han til venstre, han sitter der, og jeg sitter jo her. Så det en del sånne viktige faktorer der. Du, dere har jo sendt live. Hva er det dere gjør før og etter sending? Har dere noen sånne spesielle ritualer? Nei, vi har en defekt, tror jeg, I vår familie, som gjør at vi blir veldig sånn upåvirket av sånne ting, som jo på en måte bra I vår jobb. Vi er veldig sånn kjedelige, og vi jobber egentlig bare, og så går vi på scenen. Og så blir vi veldig på når vi på scenen, men av vi egentlig ganske sånn døde. Det jo litt reality-programmer som nominert her I år. Hvis du måtte velge et reality-program du skulle vært med på, hva ville du da valgt? Det tror jeg valgte Paradise Hotel. Bytte isen, det jo toppunderholdning. Det jo sosialantropologi på høyeste nivå. Jeg tror det hadde vært størst sjanse for å på en måte være fisk på land. Jeg tror jeg ville skilt meg veldig, jeg håper at jeg ville skilt meg veldig ut der. Og det hadde vært sånn taktisk da, eller mer sånn bare for å ha det gøy? Jeg tror jeg, vet du hva, jeg hadde blitt stemt ut etter første program. Jeg hadde vært så kjedelig. Jeg hadde ligget på en solseng, og jeg hadde ikke orket noe av det styret. Men hender det at du titter innom, eller? Ja, ja, jeg elsker det. Jeg elsker Paradise. Jeg ser veldig litt på TV, men jeg ser Paradise Hotel. Det kan jeg se på.